Jeg hadde en sommerjobb for mange år siden, for mange av dere var født i Silicon Valley. Og vi hadde en sjef som var en skikkelig tøffing. Han het Mike Hammer. Og du prøvde å gjøre det beste du kunne for Mike. Du vil gjerne tilfredsstille ham. Og jeg jobbet der hele sommeren, og mot slutten av sommeren fant jeg en klister, en sånn gullapp på pulten, som står bare et par ord. AI, toys or tools? Question mark, question mark, question mark. Da dro jeg tilbake til skolen. Jeg kom tilbake 2 måneder etterpå. Hele AI-gruppen hadde blitt nedlagt. Alle var sendt for å gjøre andre datating. Det var etter Mike Hammer sin mening bare toys, og det var ferdig med det. Av og til har jeg en liten sånn dagdrøm at Mike Hammer skulle komme tilbake og gi en annen klisterlapp på bordet mitt nå, som står AI, tools or terrorists. Og det jeg føler at vi gikk rett fra å være en toy til å være en trussel. Og alle de coole ting som skjedde underveis ikke så interessant for folk. Det de toys og de truslene som folk fokusert på. I dag håper jeg gir litt mer sånn rettferdig forklaring på fagfeltet. Fortell litt av hvert. Det hele begynte i 1956, da mange av de flinkeste forskerne i data og matematikk og cybernetikk samlet ved Dartmouth. Og de var sammen i en hel måned for å utvikle dette fagfelt. Og det er to uttrykk her som viktige. Precisely described og simulate. Ved den tiden hadde de allerede ganske mye data. Data hadde gjort veldig mye. De hadde simulert ganske mye allerede. De hadde brukt data i krigen og forskjellige ting. De hadde gjort mye kraftig med datamaskiner for 1956. Og i tillegg hadde folk blitt ganske flinke til å precisely describe. Det vil si de brukte logikk og matematikk til å formalisere diverse ting som vi mennesker gjør. Som for eksempel spillsjakk, spillbondesjakk, løs geometriproblemer, løs fysikkproblemer. Folk har begynt å formalisere dette. Så allerede i 56 hadde vi noen resultater i AI, og det var resultater på ting som forbindet med kloke folk, ikke sant? Flinke folk spiller sjakk. Og da hadde vi en datamaskin som kunne spille sjakk allerede i 1956. Så da folk var veldig optimistiske, for de trodde hvis en datamaskin kan gjøre disse ting som vi mennesker finner vanskelig, det må være ganske enkelt å få en datamaskin til å gjøre ting som vi mennesker gjør hver dag, som gå og prate og kjenner igjen bilder av bestemor og den type ting. Og det viser seg at det var faktisk stygg motsatt. At ting som lett for en menneske vanskelig for en datamaskin, og ting som vanskelig for en menneske som ganger sammen 2 store tall, veldig lett for en datamaskin. Men folk var ikke helt klar over dette ved dette tidspunkt. Så det var veldig mye optimisme i starten av AI. Så her begynner det hele. Det var som sagt, det var et par ting som var gjort før 56, som var ganske bra allerede. Og så gikk det oppover ganske fort. Vi begynte å få sjakkspillende maskiner, og maskiner som kunne gjøre automatisk syn, og talegjenkjenning, og det som kalles for expertsystemer, som kanskje mange av dere har hørt om. Veldig mye skjedde i den perioden. Først på lekeproblemer, men ganske fort på ordentlige problemer, som kreftdiagnose og andre ting. Og de fikk rimelig gode resultater. Men for eksempel på expertsystemer, det var en veldig klassisk system som heter Meisen. Det en av de første expertsystemer. Og den var ganske flink. Men det var en situasjon der den diagnosen var at pasienten var gravid. Og det viste seg at pasienten var en mann. Så systemet manglet veldig basis som sunn fornuft kunnskap. Og det viste seg at det var ikke bare å legge inn sunn fornuft i en datamaskin. Det var faktisk det jeg prøvde å gjøre med min doktorgrad, og det var vanskelig. Og det var mange som prøvde, og mange feilet. Og det var en grunn til at knekken kom her. Etter hvert begynte folk å se at det var ikke bare å få en datamaskin til å gjøre ting som mennesker gjør. Vi kan få dem til å spille sjakk og gjøre veldig komplekse ting, men å gjøre de basisting som vi gjør var ikke enkelt. Og da kom det som heter AI winner, der ting gikk nedover. Det gikk nedover i pressen og i generelt publikum. Det var ikke så mange foredrag som i kveld
i den perioden. Folk var ikke interessert i AI, det var bare en vits, det var science fiction og sånn. Men faget for oss forskerne, det fortsatte å gå oppover. Det var mange ting som ble utviklet inn i den dalen her, som nå brukt i dag, mens vi nå ganske høyt på toppen. AI veldig populært og sånn. Så mange av de gode ting som vi har i dag, har begrunnelse i ting som skjedde i den AI-vinter. Kunstig intelligens litt annerledes enn andre fag. Det scope, omfang av kunstig intelligens endres hele tiden. Du har et problem. La oss si det en problem som mennesker per i dag flinkere på enn en datamaskin. Okay? La oss gå tilbake 20 år, og det var sjakk. Okay? Mennesker var bedre på sjakk, så hvis du fikk en datamaskin til å spille sjakk, det var kunstig intelligens. Men når de endelig fikk en datamaskin til å slå mennesker, da begynte de å si, dette ikke kunstig intelligens, dette bare ren computer science. Det bare en algoritme, det ikke noe magisk inni her, det ikke noe sjel inni systemet eller hva. Så det som kommer ut på bakenden her da bare datavitenskap. Så problemer som var tøff for en datamaskin, når de blir hverdagsting for en datamaskin, da det ikke lenger AI. Og da fikk vi det spørsmålet, what's AI done for us lately? Og det ganske irriterende, for AI har gjort ganske mye gjennom årene. Så det noe som vi jobber med hele tiden, å prøve å reklamere for AI, at mye av dette faktisk var AI. Folk som utviklet det datasystem som slo det verdensmester i sjakk, de sa selv at dette ikke AI, dette bare søk. Men selv om de brukte den algoritme som i kapittel 1 av alle AI-fagbøker. Det for lite tid i kveld å gå dypt inn i kunstig intelligens, men jeg ønsker å fortelle 2 forskjellige måter å gjøre AI på, som ganske vesentlig forskjell. Det en på venstre side som det vi kaller for top-down, theory-driven AI, og det på høyre siden som bottom-up, data-driven. Her i midten erfaring fra verden. Du kan si mange cases fra verden. Okay. I det mer sånn expertsystemer og mer av de gamle systemer, det var ofte at erfaringen i verden var noe som en mennesker hadde, en ekspert. Og da kom datafolk inn i her og prøvde å intervjue en ekspert og formalisere reglene som eksperten hadde brukt for å løse problemer i verden. Og når de hadde formalisert disse reglene, da lagde de dem i en datasystem som da kunne løse tilsvarende problemer selv. Som diagnose av sykdom, diagnose av bioproblemer og masse forskjellige problemer. Den sort AI fortsatt aktiv, det fortsatt folk som gjør dette, det ingenting feil med det, men det bare en andre måte å gjøre det på at i stedet for å ta dette verdenserfaring gjennom en menneske og så gi det til en dataperson som gjør det til kode, du bare dytte disse erfaringer, disse cases, rett inn i en datamaskin. Og datamaskinen lærer selv fra dette data. Den lærer forskjellige regler for oppførsel. Og de reglene der lagt inn i en automatisk problemløsningssystem. Så det disse bottom-up-systemer som mye mer prevalent, mye mer brukt i dag enn de var for 20 år siden. Og det grunnen til at mange av de store ting som skjer nå i kunstig intelligens så imponerende, fordi systemet lærer selv. Det ikke bare gitt alle sin kunnskap av en menneske. Så systemet lærer selv, og da det ofte at den overrasker oss med de ting som den lærer. For godt og for ondt av og til. Så bare for å gi et eksempel på dette, la oss ta poker. Okay? Vi skal lage en datamaskin som skal spille poker. Okay. Hvis vi gjør det på den top-down-måte, da vil vi gjøre det slik. Vi vil ha spilt mye poker selv, kanskje lest en del strategibøker om Texas Hold'em, som en veldig populær pokerspill. Og så lager vi masse regler om hva man gjør når du har forskjellige, du har 2 dronninger og bla bla bla, og motstanderen har veddet masse penger, hva skal du gjøre? Bla, bla. Så du har hundrevis, kanskje tusenvis av regler inn i din regelbase. Og du som person lager disse regler. Legg dem inn i systemet,
og så får systemet til å kjøre. Dette en veldig vanskelig måte å gjøre det på. Det var alt som vi kunne. Når jeg var en student, det var alt som vi kunne i AI. Det gjør vi. Jeg måtte gjøre noe tilsvarende som student. Men det er vanskelig å få gode resultater med dette, egentlig. I dag er det en helt annen måte, en bottom-up måte å gjøre det på, som er utrolig bra. Jeg kan gjøre dette oppgaver til mine datastudenter, og i løpet av et par uker har de en pokerspillende system som er ganske grei nok. Her er måten vi gjør det på. La oss si at vi er i en viss situasjon i et spill. Her er kortene som datamaskinen ser. Datamaskinen har 2 dronninger, og her er de 4 synlige kort på bordet. Det er 7 andre kort som vi ikke vet hva de er, som er viktige her. Det er motstandernes whole cards, disse 6 kort, pluss den river, den kort som kommer til slutt. Okay. Vi ønsker å ta en avgjørelse. Er dette en god hand i den situasjonen eller ikke? Okay. En enkelt bottom-up måte å gjøre dette på er å bare lage 10 000 cases med en gang i løpet av et par milliseconds. Og det du gjør, her har du 6 kort. Det betyr at det er 46 kort igjen i stokket som du ikke vet hva de er. Okay. Eller som du vet hva de er, alle 46. Men nå skal du shuffle dem og dele dem ut, face up, i alle steder her. Og da kan du bare gå igjennom og se, vant jeg eller ikke? For kanskje du får en 2 konger her, og en 6 og en 7 der, og en 2 her, og en S der, eller hva? Og en til kong her. Da er han med 2 konger, og det er vinner. Sånn. Da ser du, ok, jeg tapt 1. Og så tar du tilbake disse 7 kort, shuffler igjen, del ut igjen, 7 nye kort. Og så kanskje da blir du vinner denne gangen med 2 dronninger. Da chalk off 1 win for meg. Okay. Du gjør dette 10 000 ganger i løpet av en fraction of a second. Sånn. Og så kan du telle opp hvor mange ganger vant jeg, og hvor mange ganger tapt jeg. Og da det enkelt tall, jeg vant 85% av de tilfellene, det sier til meg at jeg har god kort. Okay, i den sammenheng, og da skal jeg ved ganske mye, eller det er masse strategi når du har god kort. Men alt det tok var en del av en sekund, og da hadde jeg kjørt gjennom mange 1000 eller 100 000 cases og lært noe fra det. Bare tallknusing, statistikk. Og jeg får veldig god oppførsel ut av den approach, den bottom-up approach. Det er den bottom-up måte som så mye av kunstig intelligens har gjort på i dag. Å være en flink AI-person i dag er det viktig at du studerer statistikk. Når jeg var student var det viktig at du studerer logikk. Logikk har nesten ingenting å si nå. Nå er det alt statistikk. Så jeg er utdatert. Jeg prøver å lære meg mer statistikk nå. Ok, så spill, jeg snakker mye om spill. Og spill er en, kan du si, målestokk som brukes veldig mye i kunstig intelligens, fordi at folk har jobbet med spill gjennom hele historien av kunstig intelligens. Så sjakk, for eksempel. I 60-tallet hadde vi sjakkspillende systemer som var rimelig gode. Det tok 30 år til før vi hadde en som slo det verdensmester. Og bare i fjor hadde vi en ny form for sjakkspiller som begynner med absolutt ingen kunnskap om sjakk. Den bare kan reglene, ingenting annet. Og den spiller mot seg selv mange ganger, og etter hvert er den bedre enn alle mennesker og alle datamaskiner som har kommet før seg. Så det har gått en stor ending her, den var rimelig top-down, og nå har vi sånn bottom-up approach som slår alt. Og igjen her, jeg nevnte dette før, de som laget Deep Blue sier at det var ikke AI i det hele tatt. Bondesjakk er en annen eksempel. Sjakk, det er ingen læring i alle disse årene her, opp til den siste bruker læring. Men alle disse andre bruker ikke læring i det hele tatt. Så det vil si at systemet blir ikke bedre av å spille mer. Den system du får, den er så god som det blir. Men disse som de lager nå i dag, de blir bare bedre og bedre og bedre. Men bondesjakk, faktisk i 67 hadde de et system som lærte å bli bedre. Det er en av de første lærende AI-systemer. Arthur Samuels er en veldig berømt person i AI-verden. Og det tok noen år før vi begynte å få AI-systemer som kan slå verdensmester og sånn. Her i 2004 var det første som ble verdensmester. Og i 2007 var det bevist at egentlig bondesjakk er kjedelig. Det er matematisk bevist at det er kjedelig. Og her
Hans kone til han som oppfant dette hadde en interessant mening om det hele. Grunnen til at de kalte dette for Blondie 24 at når de lagde deres første versjon, og de satte ut på en webside som skulle spille mot folk, og de ga det en navn som, jeg vet ikke, Nerd 55 eller hva, og ingen vil spille mot den. Så vi må ha en navn som tiltrekker folk, så de gikk med Blondie, og da fikk de masse spill. Backgammon også et spill som har en historie i kunstig intelligens. Jeg viser ikke så mye av det, men her, denne arbeid av Gerard Tesaro, den viste seg, den var rimelig banebrytende når det kom ut, at han greide å slå ganske flink spillerne i backgammon. Men jeg nevner det i dag, fordi den brukt i den samme strategi og samme metoder brukt i noen av de mest fremragende AI-systemer som har nettopp kommet ut i de siste par år, som spiller Go og sjakk, og jeg skal snakke om dem litt snart. Saken her er at han bruker en kombinasjon av en form for læring som heter reinforcement læring. I AI-verden har du 3 former for læring. Du har supervised læring, unsupervised læring og reinforcement læring. Supervised læring betyr at hver eneste ting du gjør, da får du tilbakemelding med en gang om at det var riktig eller feil, og hvis det var feil, hva du burde ha gjort. Så hvis jeg skulle gå over her, jeg kan ikke gå langt, for da blir det en skygge her, men hvis jeg skulle gå og plutselig skygge, don't do that, ikke sant? Du får melding for hver ting du gjør, om det var bra eller ikke, og hva du burde ha gjort. Så jeg burde ha stoppet her og ikke fortsatt. Sant? Det supervised læring. Det veldig kjedelig. Du får tilbakemelding hele tiden. Det blir en helvetes liv hvis du måtte lære med supervised læring hele tiden. Unsupervised læring det der du på en måte, du får ikke feedback, men du lærer ting likevel, for du fanger opp mønstrene i hva du ser, hva du opplever. Og det noe som hjernen gjør veldig mye av. Reinforcement læring noe midt imellom. Du gjør veldig mye uten å få tilbakemelding, men etter hvert får du litt tilbakemelding. Og det typisk med spill. At i dette spill, for eksempel, datamaskinen spilte en hele backgammon-spill, og hvis den vant, da fikk den 1 poeng. Det var feedback. Hvis den tapt, da fikk den 1 minuspoeng. Men da har du en stor problem. Ok, jeg gjør kanskje 50 trekk i løpet av dette spill. Hvilken av dem var bra, og hvilken av dem var dumt? Og det heter the credit assignment problem. Det et veldig sentralt problem i AI-verden. Og reinforcement læring en måte på en måte løse det credit assignment problem, men det krever at du spiller mange spill. Okay? Og det det som var vanskelig å gjøre i 80-tallet. Det noe som peanuts å gjøre nå i dag. Du kan spille mange runder, og det grunnen til at så mye av AI så flink nå på spill. Fordi du kan spille 1 million runder av backgammon i løpet av noen minutter, eller hva. Så Tesaro brukt en neural nett inni her, og jeg kan ikke gå inn i alle detaljene, men han brukte en rimelig enkelt neural nett. Nå har deep learning kommet på banen, og nå det mulig å lage veldig store neural nets, som i stedet for å ha bare 3 lag med 15 neuroner per lag, eller hva, nå kan du ha et 100 lag med 100 eller 1000 neuroner per lag, og masse forbindelser, og sånn synapser, kan du si. Og det hele kan lære. Så det ren datakraft som har gjort det mulig nå for oss å lage disse svære neural nets, der du har noen neural nets som har det samme antall neuroner som en hjerne, mange milliarder neuroner. Det ikke så sofistikert som hjernen, men du har antall i hvert fall. Quantity, not quality ved dette punkt. Men den kombinasjonen av store nets, masse data og masse beregningskraft har ført til dette hele gjennombrudd i AI og maskinlæring nå i det siste. Det mange applications av deep learning. Jeg skal ikke gå inn i så mye av det, men vi har hørt om selvkjørende biler. De bruker en god del deep learning. Det som mesterskapsnivå spill, noen sånn sjakk, bondesjakk, backgammon, Go, Atari-spill, veldig mange spill som nå datamaskiner like gode eller bedre enn mennesker på. Jeg lager tekst for bilder. Det kan gjøres automatisk nå av deep læringssystemer.
forskjellige masse ting innenfor medisin, oppfinnelse av forskjellige medikamenter og stoff og sånn. Og naturlig språkoversettelse, den Google Translate og sånn, den basert på masse deep learning. De store aktørene i dataverdenen nå, som Microsoft, Google, Apple og så videre, Amazon, de har store AI-grupper nå. Microsoft hadde nesten ingen AI for 10 år siden. Nå har de 3 eller 5 000 AI-folk. Så hvis du har en grad i AI, hvis du en av mine studenter, du kommer til å kjenne masse mer enn jeg kjenner i løpet av veldig kort tid. Og her du kan gi en AI-system, en deep learning-system. Du kan bare mate den med statistikk fra en sportskamp, og den kan skrive en artikkel om hva skjedde i kampen. Og sånn. Det er klart at sportsjournalistikk ikke nødvendigvis den mest vanskelige å skrive. Men likevel, den ganske en stor utfordring likevel. Jeg tror ikke at just den... Nei, han som skrev Sofias verden, jeg tror ikke han i fare for AI skal overta hans arbeid. Ok, så det mange anvendelser her. Og den som kanskje mest imponerende AlphaGo. Og dette kom ut i 2016. Varianter av dette har kommet ut nå i de siste par år, i 2017 som også gjør ting. Saken her at sjakk var erobret av AI i 97. Og så begynte AI å fokusere på andre utfordringer. Og Go var den store utfordringen. Go mye mer vanskelig enn sjakk. Det alt for mange mønster og stillinger og strategi og sånn. Og folk sa at det blir mange år før vi har en Go-spillende AI-system som kan slå flinke folk som verdensmester og lokalmester, kretsmesteren eller hva. Microsoft faktisk hadde en uttalelse om dette i 2016, om at det blir minst 10 år før vi har en AI som kan slå verdensmester i Go. En uke etterpå kom ut resultater her. Hvis du like glad i Microsoft som jeg da var dette en god nyheter. Og de faktisk slo den europeiske mester, og snart etterpå slo de verdensmester med en AI, en deep lærende system. Den system kombinerer deep neural nets, så ikke kort nå, men store nett, så mange av dem, og reinforcement læring. Så Tessaros basiskonsepter og metoder var gjenbrukt og med store resultater. Det andre ting inni her også, men det var utrolig kult å se at det ikke bare nye metoder. Det en kombinasjon gamle metoder som var endret litt, kombinert med andre metoder, og masse mer datakraft enn Tessaro hadde i 95. Så AlphaGo da har blitt, den første versjonen var litt bottom-up og litt top-down. Det vil si at de faktisk viste dette system, og det ga systemet litt sånn enkelt kunnskap i starten. De også viste systemet ganske mange spill som ekspertene hadde spilt gjennom årene. Så den fikk lære fra ekspertkunnskap og ekspertdata i hvert fall. Men så kom det noe i 2000, jeg tror det var i samme år, eller kanskje, nei, det var 2017 kanskje, som heter AlphaGo Zero. Og AlphaGo Zero har ingen startkunnskap i det hele tatt. Den bare kan reglene av Go, og den spiller mot seg selv mange ganger, og lærer gradvis, og den begynner som en elendig spiller. Det tar, jeg husker ikke hvor mange dager, datatid. Det var Google, de hadde 100 eller 1000 datamaskiner som kjørte på dette. Og sånt. Men etter hvert begynte det å bli bedre og bedre, og så tar det av, og den slo AlphaGo Zero, da slo AlphaGo ned i støvlene etter hvert. De tok det samme teknologi, bare leste om dette for en måned siden. Samme konsept nå, de brukte på sjakk i stedet for Go, og de slo alle de beste sjakkspillende maskiner med det. Og igjen, den begynte med ingenting. Okay, så det viser det styrke av AI nå. Du ikke avhengig av å ha en ekspert som hjelper deg med cases eller kunnskap eller noe som helst. Bare du har masse datakunnskap og du har nok peiling på å sette opp disse systemer. Da kan du få til utrolig mye. Ok, så
Og det som skjer her også, veldig artig med AlphaGo Zero, og litt med AlphaGo, at noen av de trekk som datamaskinen tok, var helt nytt for mestrene. De mennesker som veldig flinke på dette, de så på dette, jeg vil aldri ha gjort dette, det livsfarlig å gjøre sånne ting. Men det viser seg at egentlig det var en kjempelur strategi. Så det var en sånn overraskelse som kom i løpet av noen av disse matches mot verdensmestere og sånn, som var veldig interessant for folk som kan gå. Folk som kan gå, de har t-shirts som har den move som var så rar her, jeg husker ikke hva det heter og sånt. Så det er sånn. Ja. Så kreativitet en av de viktige egenskaper av disse systemer. Og det var grunnen til at jeg begynte med kunstig intelligens for mange år siden. At det ikke at du kunne formalisere ting logisk i en datamaskin, men at du kunne faktisk gjøre kreative ting i en datamaskin også. Og de folk som de gudfedrene av AI og av datavitenskap, disse to typer her, de begge to var veldig obs på at det ganske overraskende, de ting som skjer i dataverden, og at du kan ikke bevise alt, men du må bare just live with it, du må deal with it, for du kan ikke bevise alt i en kompleks system. Og det for godt og ondt, ikke sant? En selvkjørende bil, hvor kreativt ønsker at den skal være, sant? En ser i speilet her, I have a little fun with this motorcyclist, eller, sant? Så det sånn, i mange situasjoner vil vi gjerne at ting straight-laced, og ikke noe party, ikke noe artig. Og det som litt skummelt, fordi at en del av AI kreativt, og kan gjøre ting litt utenfor boksen, ikke sant? Og vi gjerne vil ha slike systemer som kan tenke kreativt, og løse problemer våre på måter som vi har aldri tenkt på, og løse problemer som vi kan ikke løse selv. Sant? Så det vanskelig å si at nei, datamaskinen burde ikke være kreativt, men samtidig når du gir den kreativitet, det en sånn a genie that you kind of let out of the bottle. En til ting som gjør datasystemer mer kreativt kunstig evolusjon. Vi lager datasystemer som look like natural selection. Og vi bruker en kunstig utvelgelse, en kunstig evolusjon for å utvikle interessante AI-systemer og interessante designs. Og dette heter evolutionary computation. Og basisalgoritmer utrolig enkelt. Du begynner med en populasjon av løsninger til et problem, eller en populasjon av designs. Hver boks her en design. Du kjører hver design gjennom en sånn test, en simulator, og du får ut noen poeng. La oss si hvis det en bil, og du tester aerodynamikk, eller hva, du får noen målinger som du får. Hver individ da vil få en score, basert på hvor bra den gjør eller dårlig i den performance-test. Basert på disse scores, da kan du bestemme de som får overleve til neste generasjon, de som får reprodusere seg. Og reproduksjon da at du ofte kombinerer en del av din design med en del av en annen design. Så for eksempel 10 og 7 her, de kombineres litt, bad eksempel. 10 og 5 her kombineres til den, for eksempel. Og så kjøres den ny design gjennom en performance-test og får mer score. Rundt og rundt går du kanskje 1000 ganger eller noe sånt, og så begynner du å få design som veldig bra. Og noen ganger de bedre enn design som mennesker vil ha kommet opp med. Og her det en klassisk eksempel. Det en satellite-antenne som var utviklet av folk ved NASA i USA. Og den som du ser, det veldig rar. Ingen vanlig menneskelig ingeniør vil ha laget noe så rart, sannsynligvis. Men den fungerer veldig bra. Det egenskaper til den fremragende. Så de bruker dette i satellittene nå. Sammen med noen sånn forskjellige krets som har vært utviklet av kunstig intelligens, som igjen veldig bra. Noen av dem patentert, noen av dem like gode som eller har faktisk kopiert en patent uten å ha visst om den patent og sånne ting. Og design av biler og sånn. Det masse områder der dette kunstig evolusjon brukt. Der dette blir litt skummelt kanskje, når vi går inn til et annet område som heter evolutionary robotics.
Okay? I evolutionary robotics, du bruker den evolusjonære algoritme til å utvikle to ting. Kroppen til en robot og hjernen til en robot. Og så kombinerer du de to, og for eksempel du gjør masse simulasjon, du utvikler en kropp og en hjerne, og hjernen styrer kroppen, og du simulerer den kombinasjonen. Og du lager mange hundre av disse varianter. Og etter hvert får du en design, design en kombinasjon av en interessant morfologi, interessant kropp og interessant styringssystem for den kroppen. Etter hvert får du en god kombinasjon der, og da kan du faktisk lage den robot i plast eller i stål eller hva, og få den til å kjøre ut i virkeligheten. Det som gjør dette litt skummelt at du kan, når du har designet en robot, når en datamaskin har designet en robot, den kan bare sende specs til en 3D-printer og lage den roboten, uten at en menneske er involvert. Vanligvis må en menneske inn og sette sammen disse deler, men jeg hører rykter og sånn om arbeid i hans lab, Hod Lipson, der de faktisk har sendt kommando til en 3D-printer som lager kroppen og alle kretsene, og download den strategien i kroppen, og den rister på 3D-printeren. Den roboten er helt klar til å bevege seg og gjøre ting. Så der har du en robot eller AI som lager AI, og AI som lager fysiske enheter. Så det kan bli litt sånn skummelt, og da havner vi ned allerede i nærheten av dette farlige hjørnet her, som de har snakket om når de snakker om the singularity, der etter hvert med utvikling i hardware, maskiner bare blir raskere og raskere, og utvikling av litt bedre algoritmer, ikke nødvendigvis mye bedre, men bare litt bedre, og bedre forståelse av menneskelig hjerne, noe som Jonathan kommer til å snakke om etterpå. Den sykles her mellom kunstig intelligens og nevrovitenskap, gir bedre forståelse av hjernen, jo bedre algoritmer vi kan lage for datamaskiner, med ekstra hardware, bedre og bedre. Etter hvert får vi maskiner som designer andre maskiner. Og når du kommer ned på det nivået, da kan ting gå utrolig fort. Og det er det som er grunnen til at noen folk er litt bekymret. For at vi har deler av dette nå. Sant? Jeg vil ikke si at jeg sover godt om natten, men du har noen av det potensielle er der for den type scenario. Hvis du vil lese mer om den type, det er litt sånn skremselsting, men Superintelligence, Nick Bostrom, det er grunn, jeg tror det var den bok særlig, som er grunn til at Elon Musk og Stephen Hawking skrev så fælt om AI i de siste par år, om alle disse trusselscenarios og sånne ting. Og mange av dem er inne i den boken. Når jeg først hørte om dette, synes jeg at det var litt overdrevet. Jeg fortsatt mener det er overdrevet, men når jeg begynte å lese litt, jeg begynte å se at ok, det er noen ting her som jeg skjønner hvorfor folk er litt bekymret. Her, jeg skal snakke om et par av dem her på slutten her nå. Hvis du ser utviklingen av livet på jorden, okay? For 4 milliarder år siden begynte vi med enkeltcellet organismer. Det tok 3 milliarder år før vi fikk til multicellular organisms. Okay? 3 milliarder år. Okay? Og i de siste 900 millioner år har vi gått fra enkelt multicellular til oss. Okay? Og du ser at det går bare fortere og fortere. Når du begynner å få kompleksitet, du har kompleks building blocks, du begynner å samle dem, da kompleksitet bare går opp fortere og fortere. Så du ser det veldig, veldig lite tid her i forhold til dette. Det samme skjer med AI. Hvis du ser på den AI-timeline, stort sett rundt året 2000 hadde vi roboter som var cirka like intelligent som insekter. Intelligent og bevegelsesmuligheter, som flygende ting som har hjerne og den type ting. Jeg spår litt her at cirka i dag har vi noe, eller snart har vi noe som er cirka intelligensen av en fugl. Okay. Saken er om hva skjer hvis dette faktisk går fortere og fortere. Det som skjer er at dagen vi har en intelligens som er like flink som en ape, jo dagen etterpå har vi en menneske, og 2 timer etter det har vi noe som er 5000 ganger mer intelligent enn mennesker. Det er det som folk som har studert en del av dette frykter litt. For det er en eksponentiell økning i muligheter med disse systemer.
Og du ser det bare med AlphaGo, at det bare i løpet av 1 år gikk de fra et system som du måtte trene opp ganske mye for å bli flink på Go, til et system som gjør alt selv, egentlig. Så utviklingen går fort, og det er forskjellige grunner til å bli litt bekymret over det. Så jeg har en liten teori om dette, og det er sånn, hvis vi ser på det på en biologisk vinkel på dette. Per i dag er vi her. Vi har artificial selection of AI. Det vil si, vi går til butikk og bestemmer hva vi vil kjøpe. Okay? Og hva bekjøper vi? Vi kjøper ting som er kompetent, som kan tilpasse nye situasjoner, og som er fokusert på våre mål. Jeg skal ikke kjøpe en brødrister som skal bestemme selv hva slags brød jeg liker. Ikke sant? Så det er fokus på våre mål i de teknologi vi kjøper. Over her har du naturlig utvelgelse av AI. Og når du utsetter et system for naturlig utvelgelse, de egenskaper du får ut av dette system er at de individene vil gjøre alt de kan for å ikke dø, for å reprodusere seg, og de er fokusert på deres mål, ikke på våres. Så det ser ut som en lang hopp fra dette til dette. Men problemet er at mye av problemet ligger med goals. La oss si at vi skal lage en AI nå, og vi skal si, ok, vi skal gi dette 5 forskjellige mål, og bare de 5. Hva blir disse mål? Okay? Det blir vanskelig nok for nordmenn å sitte sammen og gjøre dette. Hva hvis nordmenn og svensker sitter sammen? Hva hvis nordmenn og svensker og kineser sitter sammen? Det er veldig vanskelig for folk rundt omkring i verden å bli enige om etikk, og hva målene skulle være for vår teknologi. Og i tillegg har vi er i en situasjon hvor vi gir mer og mer makt til vår teknologi. Okay? Så vi er i en rar situasjon her, at vi vil gjerne at teknologien gjør hva vi ønsker, men vi er ikke helt sikkert hva vi ønsker, og vi gir teknologien en god del frihet til å være kreativt. Sånn. På den andre siden er sånn birth control. Hvem styrer de ressursene for at en AI eller hva som helst, en robot skulle reprodusere seg? Okay. Det virker ganske enkelt. Vi styrer det. Vi eier metall, vi eier silikon. Det er ikke sånn at datamaskiner styrer dette. Okay. Så mennesker har kontroll over the hardware, over physical things. Okay. Men vi har mistet veldig mye kontroll over software. Computerviruses, det er ingen som har kontroll på dem lenger. Ikke sant? Så det er sånn, ok, men vi fortsatt har kontroll på det hardware, så alt er greit. Men det er ikke greit, fordi at hvis vi har en selvkjørende bil som blir infisert av en virus, plutselig har den AI har greid å reprodusere seg fysisk. Så det er grunn til å bli litt bekymret. Det er ikke bare når vi snakker om birth control for AI. Okay? På grunn av det hele viruskonseptet, egentlig. En annen grunn for bekymring, og dette er noe som du kan lese i mange av disse bøker, er at det er mindre transparent nå, det AI-forskning. I gamle dager var det stort sett folk i akademisk verden og en del i militær som skrev AI-ting, som laget AI. Og hvordan skryter vi i akademisk verden? Jo, vi publiserer alt mulig detaljer som vi kan for å se flink ut. Så detaljene er offentliggjort. Men når du går over i den private sektor, de har helt andre måter å vise seg. Og det er ikke med å vise detaljene. Det er stikk motsatt. Ikke sant? Så mye av det som skjer i AI-verden nå er i rikemannsverden og i militæren. Og de vil ikke gi bort hemmelighetene, men de gjør AI. Så de ting som blir utviklet der er mer hemmelige enn det var før. Så det er en til grunn for bekymring. En annen mangel på transparent egenskaper i en datamaskin eller i AI er at vi kjører mange ting gjennom for eksempel neural nets. Disse neural nets gir en veldig god svar, men det er veldig vanskelig å forstå hva skjer inni her. Forskjellen mellom de bottom-up og de top-down-metoder. De top-down-metoder er bygd med regler, bygd inn i systemet. Så det er veldig lett å forstå hvorfor systemet bestemte at han var gravid. Du bare går gjennom reglene. Okay? Men her er bestemt hvorfor det svulsten er farlig. Det er veldig vanskelig å finne ut inni her, for det er bare tall som flyter rundt inni her. Det er ingen logikk. Det er ingen naturlig språk inni her. Okay? Så vi har competence without comprehension i mange ganger. Igjen, mindre transparent.
Så disse ting som de fremtidige AI-systemer kommer til å bli bedre på, håper vi, lage mer explainability i disse bottom-up-systemer nå. For vi hadde explainability med top-down, vi har det ikke med bottom-up. Det trenger vi. Og flere roboter, mye skjer i robotverden hele tiden, det interessant. Samarbeid mellom mennesker og AI skjer hele tiden, og det blir kanskje en av de viktigste tingene å snakke om tapt jobb og sånne ting. Det veldig viktig at vi kan samarbeide med AI, ikke bare gi bort alle jobbene til den. Og deep læring, jeg regner med at den fortsetter til å bli hot i en stund fremover. Men det jeg ser som de største truslene av AI faktisk tapt jobb, og at vi egentlig, og den alle teknologi, at vi selv blir dummere på en måte. Vi overlater veldig mye til våre datamaskiner, til våre iPhones og sånn nå. Og det bekymrer meg litt. Vi ofte tar ikke den tid til å tenke, vi bare slår opp. Og det noe som snakket om veldig mye i den boken, The Shallows. Det var nominert for en Pulitzer Prize her, det kom ut for et par år siden. Om det dumbing down av mennesker generelt sett. Jeg har ikke tid å gå inn i det, men la oss ta det jobbsituasjonen her litt. Hvis vi ser på jobber i forskjellige båser her, jobber som fysisk og kognitiv, og de som mer som repetitive, de gjør mye av det samme, og de som veldig kreativt. De jobbene som mest truet her nede. Mental jobb som rimelig mye av det samme. Fysisk jobb som mye av det samme også truet, men egentlig til mindre grad enn disse her. Og de kanskje de jobbene som har mest mulighet til å ikke ha noen konkurranse med AI, fysisk jobb der du veldig kreativt. Der det fortsatt veldig, veldig vanskelig å få AI til å gjøre gode ting. Det vanskelig å få en robot til å bygge et hus, for eksempel. Faktisk bygge et hus, ikke bare design, men bygge. Så disse noen av de ting vi snakket når vi snakker til studenter litt, vi sier at de må ha litt sympathy. Det godt å ha kunnskap om science og matematikk og sånn, men du også må være litt flink til å gjøre ting med mennesker. For det en andre type jobb som blir viktig i fremtiden, folk som jobber med folk. Okay? For jeg tror ingen av oss komfortabel med en fremtid der vi bare snakker med datamaskiner hele tiden. Så her bare et eksempel av en sportsjournalistikk med bruk av AI. Jeg nevnte før, den var laget av et AI-system. Hvis du leser bare en setning, du ser det høres rimelig intelligent ut. Men det med at bedre AI blir mindre jobb, jeg synes den alt for enkelt. Men som vi vet, economics en veldig, veldig vanskelig fagfelt. Og vi kunne ønske at det var rocket science. For rocket science vanskelig, men det rimelig lett å forutsi hvor langt en rocket skal fly, og hvordan en rocket fungerer faktisk, hvis du en ingeniør. Men economics utrolig vanskelig å forutsi. Så det kan være at vi tapper jobb. Men det kan også være at når vi begynner å gjøre noen av de basis- og rutinting på jobb automatisk, at vi har mindre jobb der du bare gjør det samme hver dag. Men at da vil de basisting som for eksempel en regnskapssjef gjør, de vil bli tatt over av AI, slik at den service kan bli gjort veldig billig til en kunder. Og i tillegg vil det bli mer effektivt på arbeidsplassen, slik at de folk, hvis de kan trenes om til noen ting, kan gjøre mer avansert ting. Så en kombinasjon av cheaper basic services og mer avansert ting kan føre til at du får faktisk mer kunder, og når du har mer kunder, det ikke vanskelig, i hvert fall i noen sammenheng, når du har masse mer kunder, har du faktisk flere jobb. Og det det som skjedde når de begynte med ATMs i bankene rundt omkring i verden. Det var frykt for at du skulle miste jobbene. Og hver enkelt bank har faktisk flere folk, men det faktisk ble flere banks, så til sammen ble det mer ansatt ved bankene på grunn av ATMs. Så det vanskelig å si akkurat hvilken sti, eller det sikkert mange andre stier som fremtiden har for oss. Så tilbake til den andre punkten bare det med at vi blir litt dummere av så mye teknologi. Og det snakker mye om dette i den boken, at vi har mindre dypt tanker.
og mindre lesing av bøker, mindre kreative tanker. Vi blir veldig avhengig av datamaskiner. Ikke bare for informasjon, men for visdom, for dyp tanker. Og vi begynner å stole på en datamaskin mer enn oss selv, og mer enn på andre folk. Allerede når du trenger directions til et sted, vil du helst spørre han som går på gata, eller sjekke din GPS. Jeg har opplevd at det er mye tryggere å bruke GPS enn noe. Og det er mange andre eksempler der vi er litt for avhengig av kunstig intelligens, slik at vår intelligens begynner å bli lagt opp på premissene av de teknologien. Så vår intelligens blir litt kunstig på en måte. Ok, så for å oppsummere det hele. Den AI-vinter vart lenge, men det er over nå. Til og med i Norge er det stort sett over. Og vi fant AI-en nesten frøset i hjel. Vi tok den inn i varmen. Og det viste seg at AI-en var ganske flink til å lære ting. Mye flinkere enn vi trodde. Så vi dyrket AI-en i forskjellige deler av vår kultur. Og den ble så flink at den begynte å gjøre ting bedre enn oss. Den begynte å vinne mange premier. Det er mange situasjoner nå i dag der vi i stedet for å bruke en menneske, eller vi bruker en datamaskin i stedet for. Det er vanskelig å vite hvor grensen går akkurat der. Så vi blir litt usikkert om hva fremtiden blir for dette kunstig intelligens. Blir det en sånn snill bestefar som vi alle kan stole på og sånn? Blir det noe som vi ikke er helt sikkert hva det gjør til enhver tid? Eller blir det rett og slett ekkelt? Det er vanskelig å vite hva skjer med AI, og det er vanskelig å vite hva skjer med oss da. Får vi en bare mer koselig arbeidssituasjon fordi at AI-en tar alle drittjobbene nå for oss, og vi kan gå til en fin sted som Google og spise croissants og gjøre veldig kreativt, artig ting hele dagen. Får vi mer tid til å bare slappe av, sant? Og bli betalt som universal lønn og den type ting. Eller blir vi stort sett bevart bare for den del av hjernen som kanskje AI-en har ikke tatt over ennå. Eller blir vi utryddet helt totalt. Jeg selv tror at vi ligger inne i dette området, men jeg forstår hvorfor folk også er litt redd for den nederste foilene der. Takk skal du ha. So I'll be talking about my group's efforts in recent years to try to identify the neural correlates of behavior itself. And the talk will involve a lot of neuroscience, so just a forewarning. There will be some AI at the beginning and end, but a lot of neuroscience in the middle, and I'll try to make it fun. I'll try to make it enjoyable. And again, in the end, I do put it in the perspective of how we are using artificial intelligence to try to better understand how the brain represents goal-directed natural behavior that animals do. So this was meant to be a little bit of comic relief to throw up and say, oh God, artificial intelligence, it's going to be the end of the world. But Keith, after your creepy little crawling robots, this isn't so funny. So I'm just going to kind of slide past the old Terminator. So obviously, the fact is, this isn't here yet, right? Maybe it never will come. Maybe there will be ethical checks or things will be put in place to make sure that this type of thing never happens. So maybe the day will come, maybe it won't, but the fact is that artificial intelligence exists. I think it's something akin to like the development of the transistor or electricity. It's something that's been invented. It's not going to be uninvented. It's not going to go away. It's already part of our culture. It's only going to be more part of our culture as we find new uses and applications for it. So we're using it with Siri in our iPhones and face recognition and voice recognition. Self-driving trucks are coming. I think that's going to be kind of the first big bump that we have to sort of get around because I think a lot of jobs are going to be lost because of that. So to tone things down a little bit, I'll take a less threatening example like a laser-guided fighter jet as a metaphor for artificial intelligence.
But it's actually a really good metaphor for it, because this thing is really, really good at like one thing, right? It flies really fast, it flies really high, it's undetected, and it blows stuff up. All right, so two things. In many ways, this is like artificial intelligence, because it's extremely good at doing just one or a few things. And just like a huge amount of time had to go into the engineering and the creation and the development, hundreds of billions of dollars, and the thing was so, terribly overdue. So much effort had to go into producing the thing that does what it does, right? It's kind of the same thing with really, really good, powerful deep learning algorithms, where it takes a lot of data and training to get these things honed and perfected, right? Just to the very, to do that one thing or those two things really, really, really well. So I would contrast that with biological intelligence, and I would take the hawk as kind of a counterpoint metaphor for that. So whereas with artificial intelligence, you have the airplane that's really amazing at this one thing, the hawk also flies. It can't fly as high or as fast as the jet. But the hawk can do other stuff, right? So in the case of biological intelligence, in some cases we are outperformed by AI at some things, but the fact is biological intelligence is flexible. It's capable of making generalizations. The hawk could learn new associations. It cares for its young. It can find a mate. So there's all sorts of flexibility that comes, sort of baked in with the hawk. So even though it can't fly as high or as fast as the jet, it's capable of doing all kinds of things, more generally speaking. And of course, that day with artificial intelligence will come, but that's a topic for another night. So in the meantime, I'll just talk about how I want to use artificial intelligence to better understand biological intelligence. And more specifically, when I say biological intelligence, I'm talking about biological behavior and animal intelligence. So what my group wants to study and understand is how the brain coordinates actions in space. So why is this an important question? Why do we care about it? So obviously it's an essential feature of daily life. So like our unfortunate baseball player here, you not only need to see the baseball, but you need to move your hand and your body so that it's at the right place at the right time, so that you can succeed, you can complete an action, you can fulfill a goal. So this isn't, of course, just the case with playing sports. Like with anything, if I want to grab the bottle of water or check my watch or anything like that, it requires the coordination of the body in space. And it's something that we take for granted, but it actually requires a tremendous amount of computation to succeed at doing these kinds of things. So it's an essential feature of life. For me as a neuroscientist, it's important. Animals do it. All animals do it. All animals have to coordinate. So here's a mouse that was trained to reach through a narrow slit to grab a piece of food that it could take back and eat. It has to know where the food is relative to itself. It has to shape its paw appropriately, grasp it, pull it back, and eat it. So this is a type of behavior that's really common throughout the animal kingdom. And if we can study this kind of thing in animals, like mice, in other countries they would study them in monkeys, you can study them in clinical settings, ultimately it does lead to new treatments, right? So this is an example of a bionic arm that was just issued by DARPA maybe a couple of years ago. It's the latest and greatest artificial prosthesis that's being used for soldiers who had lost limbs in a war. And basic research that's founded in animal models and, like I said, in clinical settings is what's used as a basis for training up the hardware and the software that's required to make these things work like they do, right? So there's a reason for it. So the part of the brain that I study, that my group studies, and the neuroscience is going to start now, so I'll try to make this easy for everyone. We study the parietal frontal pathway. So this is the side of a view of a human brain. You have the visual cortex in the back, right? So your visual processing's back here. You have the parietal lobe in the middle. You have your frontal lobes, frontal motor areas up front. So the parietal cortex here circled in blue. This is an associative part of the brain. So one of the things that's constantly going on in our brains is we're taking in sensory information. We're taking in visual information, auditory, tactile information. All of this has to get combined so that we can make sense of the world.
And the parietal cortex is one of the key areas that does this. So it does what's called multisensory integration. It forms kind of an all-purpose spatial image that you can use to perceive the world. And more importantly, with what goes on up in frontal cortex, you plan your next action, right? So you have the parietal lobe, which is involved in taking sensory inputs, and it's putting them in a framework that's intelligible to your motor system. So it's possible you see the bottle, you can grab the bottle, you know how to move your hand. The signals go from your retina, out to your hand, and you can coordinate behavior. So one of the earliest clinical characterizations of parietal cortex and its function was a couple of British neurologists. So there's Henry Head and Gordon Holmes, and they studied what they called disordered spatial representations of the body. So people would come into the clinic, they would have lesions or damage or strokes to various parts of the brain. And what they noticed in the parietal patients was that they had a lack of positional awareness of the parts of their body. This was very peculiar. So if you were to touch a person's hand, they could feel it maybe on the surface of their palm. But if you asked them to close their eyes and then moved the hand, they couldn't say where their hand was. So that was pretty peculiar. Another thing that they had noticed was autotopagnosia, which is the inability to distinguish adjacent body parts. So if a person was asked to point at their knee, maybe they would point at their hip. Or if they were asked to point at their elbow, maybe they would point at their shoulder, right? So this is pretty rare, by the way. This isn't like common. Like you're not going to bump your head and have autotopagnosia. So this is pretty rare, but it's really, really striking, and it really clues you in. When you have a loss of function like this, it really clues you in. You can get very, in a sense, lucky in getting insight into what a certain part of the brain is doing. So these guys sort of synthesize their clinical observations into a concept that they put forth called body schema, which is the continual awareness of the spatial configuration of the body and its parts. So just like what we're seeing in this photograph down here, it's like a stop motion picture of somebody actually walking. Your brain is continually keeping an awareness of how your body is configured in space. And this is actually really important because I'll use the bottle again. It's a great prop. So if my hand is here and I'm reaching to the bottle, that's one type of action. But if I'm facing a different way and I still want to achieve the same goal, but I'm standing differently, then I have to compute a different action pattern to achieve that final goal. So again, this part of the brain, this functionality is incredibly important for our continual sort of ability to target actions in space and to do the things that we want to do, like grab a bottle of water. So luckily for us neuroscientists, the parietal cortex is it's conserved through mammalian evolution. So here is the human brain again. Here's the parietal cortex, visual cortex, somatosensory cortex. So this is for sensing the surface of your body, your skin, for example. And as you go down the evolutionary tree, you see from monkeys to prosimian galagos, tree shrews, all the way down to rodents. These areas are conserved throughout mammalian evolution, which is really good if you want to get in there and study how these areas work. Animal models are really important to go in and figure out how brain areas actually compute. You can't take a person off the street and stick electrodes in their head, and ask them to do stuff. That just doesn't happen. So human subjects are incredibly rare, and it's only just a few people or a few groups in the world that have access to study how the brain works in humans. So a lot of the time we have to rely on animal models, which are actually wired in a very, very similar way to our brains. So this is a slide that I made during my postdoc. So this is the dorsal view of a rat brain. So just like in humans, you have visual cortex in the back, you have a somatosensory cortex up in front, and in between you have the parietal cortex. So on the right here, this blue section, this is a tissue section that is going tangentially through the brain. It's like a cross section that you've cut through, and the tissue's been stained blue. And this track here is like it's an electrode track that is left behind from the brain of the animal. So this is the parietal cortex of this animal on top. This is somatosensory cortex down on the side here.
And again, I hope this slide conveys the power and the reason why we like to use animal models, because I hope the sound is on. That popping sound is its brain, and it's freely moving. It can do whatever it wants, and we can record from its brain. So it's a really powerful system for linking how the brain and behavior link up. And so this cell is firing whenever the animal is swinging its head left or right. And the animal is having a fun day. We're actually giving it treats. We're calling it up and down. And this wasn't just for fun. This was actually addressing an experimental question. And the way that we used to try to make sense of what the cells are doing during behavior, one of the things we like to do is we make a rate map. So you sample the animal's behavior, and then you express the firing rate of a cell as a function of that behavior. And so these two little glowing lamps that are on the animal's head, those are head-mounted LEDs, and this is how we would track the animal's behavior. So I'm not going to explain how this figure here was made, but it represents the movement of the animal's head. So as the animal is running forward, right, that's these spots up here on the graph. You can see it was kind of blue. The cell wasn't really firing a lot when the animal was running forward. But when it was turning its head to the left or right, that's when the cell was firing, and that's what these hotter colors here on the sides kind of represent. But the problem with this is that it's a gross oversimplification of the animal. The animal's being reduced to this flat little oval. We're only measuring the little orbs that are on the animal's head, and we're pretending that the creature is two-dimensional. And well, that's really that gives us an incomplete story. So nervous systems evolved to generate behavior in 3D. So just like us, rodents are no exception. So here's classic footage of a Norwegian brown rat in its natural habitat. They live in holes. They live in tunnel networks. They burrow up and down. They can hide entrances. This is an animal that is just naturally doing its own thing. It's climbing a tree. It wasn't trained to do this. It's going up there either to get food or some nesting material to take back to its nest. And so there you have it. And anyone who has pets at home knows that the rodents love to climb. They love to go on top of things and underneath things. So vertical behavior in complex environments is really what the brain evolved to kind of do. So I wanted to, with my group, kind of take a bold step forward and study the brain and behavior in three-dimensional space. So to do this, here's the cartoon rat. And here is the 6-camera infrared tracking system that we have over the recording arena. And we follow the animals by putting retroreflective pieces of tape on the animal's back to track the spine, and we have a 4-point rigid body on the animal's head. So what this allows us to do then is we can record the brain cells, and we can record the behavior of the animal, and then we can render the animal, we can re-render it in silica after the fact. So this is actual footage of a real rat behaving. We captured it. You can turn on your computer, you can load up the file for this recording session, and you can see all of the behavior the animal did. It has a head and spine. You can zoom in, you can zoom out. This is looking down from the sort of classical view overhead. So traditionally, it would be just one camera overhead that's recording the animal that's running down on the flat surface down beneath. So I don't want to dwell on the specifics terribly much, but I need to orient you to the things that we track. So if the animal turns its head relative to its body, we register this as the animal's lateral head azimuth. So if the animal turns its head off to the right, we have the head azimuth going off to the right. We can also see flexions in the back. So the side-to-side movement in the back, we register as back azimuth. And these are, by the way, these are all Euler angles. So we're looking at pitch, azimuth, and roll of the different parts of the body. So we can look at the vertical behavior of the animals, which is actually incredibly important. This hasn't been really studied or characterized before, but we find that a lot of the cells are particularly tuned to the vertical behavior of the animal, if it's sticking its head up or down. We also have the neck height of the animal, so we can register vertical behavior. We can see when the animals are rearing, which is actually really important to them sort of ethologically.
And my favorite is looking at head roll, right? So we can actually, this is the cartoon of the animal facing towards you. We can actually look at the roll of the animal's head at any point in time in a recording session. They actually will lead into a turn frequently with rolls of the head. They move the head in that way when they're foraging, looking for food off the ground. And yeah, it's just been a lot of fun, actually, looking at all the different correlates that we're seeing now. So being a neuroscientist, this is I think the last time I flash a picture of the brain or a brain. This is just to say that we are doing dual simultaneous recordings in the parietal cortex in the back, and the premotor cortex up front. That's what this little stripe of tissue is here. Using a specially designed set of recording probes that I designed with a company back in the US. We went back and forth. And these probes are specifically targeting exactly these parts of the rat brain, so we can record from both of them at the same time. And so here's the system in action. I hope you can hear that little popping sound. It's a bit faint, but that's a premotor neuron in the rat that's running around. You can see its back, its head, it looks like a little floating dragon. And this little waveform that's going off here, that's the discharge of a brain cell that we register. That's how we record them extracellularly. And I hope this shows up. There's the rat with the markers on its back and the markers on its head. And they behave perfectly naturally. They're perfectly happy with this stuff on their head. So, I promise. So what would have been viewed as a right turn cell before, you'd say, oh, the animal is moving its head to the right. Great, got it. Well, actually, that's not the whole picture at all. What we're finding is that a lot of the cells are tuned to whole body postures that the animal makes. So this cell that beforehand would have just been written off as, oh, the animal turned its head to the right. Well, you can see now there's an arc, there's an angle when the animal flexes its head and back off to the right. That's what's causing the cell to fire. And in this case, it's really clear what's going on. And that's really the whole point now, because it's really, really easy to visualize what the cells are tuned to when we use these tricks. In this case, the animal was running as though it was running in place. That's not a problem. We can do that. So we find that using 3D tracking reveals neural coding schemes that more traditional methods had missed. So again, I don't want to dwell on data and these figures too terribly much. I just want to show that if you were to look at this map and say, what is it predicting that the animal's doing? Well, it appears to kind of like when the animal's head is going to the left, but it's not really descriptive. And again, if you look at the vertical behavior, head pitch here, if you look at head azimuth here, or head direction, the cell's not terribly active. And if the cell is active, you'll see a sort of a pop-up. These colored dots will come up because they're representing the firing rate. You find that it's actually the head roll. And it's not when the animal rolls its head to the right, it's when it rolls its head to the left. It's very, very specific to that form of movement. And so all of these sort of plots, you can actually throw them all away and just watch a video and see. The animal comes out of the pose and the cell goes quiet again. So here's one more example. So if we look using the sort of old approach of pretending the animal was flattened in 2D, you'd say, oh, okay, well, this cell likes it when the animal's not moving much. It likes it when it's sitting still. It likes it when it's not moving its head. And of course, our killer sort of new statistical framework catches this, of course. It likes it when the animal's not running fast. The cell is suppressed at slower speeds. But what we can see now is if you look at the pitch of the animal's head, the neck elevation and the back pitch, all of these things that have to do with the vertical behavior of the animal are things that we can see now that we couldn't see before. So there's your rearing cell. It's when the animal's reared up. So instead of using these simple sort of rate maps, now we have to appreciate the fact that the animal is actually, it's more appropriate to look at it like a three-dimensional statue.
And you would have to consider multiple rate maps to try to capture an individual posture that the animal is making. So this is when the animal is curved off hard to the right. Several rate maps now are required to kind of show all of the things that the cells are tuned to. Right, and here's again an example of a rearing cell. So the animal's reared up, it's vertically up, its back, its neck, its head, everything is up. And you see that all these firing fields are up here at the top. So the point of this is that we can see into the brain's natural library of body configurations. We can look at parietal cortex and premotor cortex now and appreciate the parts of the body that these cells are actually driving, the parts of the body and the ways that they're moving. So each one of these different colors here corresponds to a different interaction of pitch times azimuth, pitch times roll. This orange one here is the head position multiplied by neck height. So it's how the animal's holding its head as well as the height of it. So this is giving us sort of an unprecedented level of detail in animal behavior that hasn't been done before. And the key thing here is that the animal's freely behaving, it's freely moving, it's moving naturally, all right? So thanks for being patient. Now we'll get into the machine learning stuff, right? All right, thank you for being so nice. So we know that behavior is more than just kinematics, right? And kinetics. So the animals aren't automata, they're not robots that are just moving, they're not doing the robot, right? Their behaviors are discrete. There are starts and stops. So just like us, we don't do like random motor behaviors, maybe unless we're dancing at a party or something. But otherwise, most of the behavior that you do, essentially all the behavior you do, has a goal to it. There's a purpose, right? So if you're sticking your hand in your pocket, you're either resting your hand or you're grabbing a phone. So animals aren't necessarily different. In fact, they're incredibly similar. So there's, when you consider natural behavior and natural movement, you realize that it's basically all behavior is goal-directed. Behavior has its own timing and its own structure, and this is what we're starting to get into now. This is where we're going with the technology. And the question that we want to address now is what are the neural population codes of the naturally paced behavior itself? So what we want to do is we want to take a continuous recording of an animal's behavior in 3D and we want to chunk it up into all the individual behaviors that the animal was doing. And so we naturally turn to machine learning to help us solve this problem because it's already been applied so nicely to model human movement. And this is work that was done more than 10 years ago by my collaborator, Graham Taylor. This is actually from his graduate work when he worked with Jeff Hinton. And they were doing a time series analysis of the changes in the joint angles that happen in the body when a person would walk. So this is actually, don't be fooled, this is not a real person. This is actually the output of a generative algorithm that was trained using video of people walking. And not only can it capture and recapitulate the movements of a human or of a person, it can actually add style to it too. So you see the person is kind of walking very dainty here, and like a butler, and then they switch to like a normal walk. So it's just a regular, normal street walk. This one has kind of more of a swagger to it, like something really, really confident or maybe sexy. I'm not sure where the algorithm's going with it. But this is a really effective way. It shows in a very powerful way that machine learning algorithms can really capture structure not only in static data sets like looking at still images, but also dynamic structure. So how things change as you walk. So yeah, for example, well, let me just jump right to the next one. It's going to make my point for me. So if you consider all of the different angles of the body that's walking here, you see that the foot has an angle relative to the leg. The knee has a certain angle. There's a distance between the knee and the hip. The arms swing in a certain way when a person is walking. So if you consider all of these features and joint angles that we normally don't consider or care about, the algorithm can extract this. So if all of the joint angle and positional information is fed in to the bottom layer of a multi-layered architecture, the algorithm will learn patterns and regularities that are recurring in the data set. So as the person, for example, down here, you have a bunch of features
that each one corresponding to, let's say, a different set of angles, let's say between the leg and the hip. Or this row here would be the position of the elbow. They all add up to different states of movement through time. So what you really have here is sort of like a barcode of behavior. So this pattern that you see here corresponds to the changes in joint angles that happen when a person is walking. This pattern here is what you see when a person is sitting down. They're sitting still. This is standing up. This is sitting down again. This is walking again, sitting, and then here's running. And I even showed this when I was writing this grant some years ago. I showed this diagram to my father-in-law, who's a fisherman from Lofoten. And even he could see, yeah, the differences in behavior. Yeah, I can see in the lines here. It's no problem. So it's a really, really intuitive way of making it very obvious to see, what's going on in your data set. So this approach, we are also applying it to study animal behavior. Like I said, animals aren't really different from people. And this is work that was published a couple of years ago. We are using a similar approach to study our rats, but this was initially applied to mice. So what you have here is an overhead circular arena where you would have two Xbox Kinects, like these depth sensors that you can get that come with video game systems. And these are just pointing down at the mice. So you can see these little blobs here. You can see it's the outline of a mouse, and the vertical behavior of the mouse is color-coded. So what the artificial neural network here that they had used was able to do was to distinguish all of the different modes of movement that the animal had. So here's where the animal's walking, here's where it's balled up, it's raising and scanning up, low dart, and so on and so forth. So like I just showed on the previous slide, where you have like barcodes for different movements of people, rodents also have a little barcode for the different movements that they make. And you can take it a step further and color code these things and label them, all of these different behaviors that the animal is doing. And so my goal with this research project that's ongoing is to find out how brain cells change their firing rates as a function of each of these individual little colors. So to actually see how the brain is representing behavior sort of instantaneously, and to see how it's changing through time, and to see how groups of cells act together when they're generating natural, normal, self-paced behavior. So the original plan, but before we realized that the neural coding was going to be so clear and so obvious, we were already sort of like pre-planning. We were thinking, okay, we're going to need machine learning to label the behavior. We're going to need machine learning to also draw connections between the brain cells and the behavior. So the original plan was to use cross-modal deep learning to link the neural activity and behavior. And so there was a lot of really exciting work. There continues to be exciting work that goes on using cross-modal deep learning, where, for example, you can take spoken speech and use it to drive a pair of animated lips. So if your artificial neural network has been trained adequately, it can recognize, quote, recognize, it's been trained on speech input, and it associates the movement of the lips and mouth with how the pose of the lips should be if you were saying that thing. And so it was fun. You could have like a talking Mona Lisa. You could speak a sentence and then watch the picture try to speak it out. And things, of course, have advanced since then. So it's not just a talking Mona Lisa, but a talking Obama that was published just last year. Where, well, I'll let Obama speak for himself. And at the end of it, you can tell me if this is actually Barack Obama or not. Moment in history where probably the most important thing we need to do is to bring the country together. And one of the skills that I bring to bear. 你们真讨厌，吃饱了喝足了就坐那儿看我说话。Somewhere over the rainbow. That actually could have been him. Maybe he cleared his throat. I don't know. But things obviously have come even in just 3 years, right? So having a cartoon pair of lips, all the way to mimicking facial expressions, and the kinds of facial expressions that you should make when certain sounds are uttered. It's just really incredible. Like I said, thankfully the neural coding that we're seeing is so clear. We're probably not going to have to go there, although we can if we need to. So the last part of the
the last part of the talk deals with a parallel series of experiments that's going on with mice. Just like with the rats, we want to track them in 3D. We want to understand how the neurons are encoding behavior. So here is our 8-camera tracking system that we're using for mice downstairs. We have a couple of extra cameras for side shots. And the animal runs on its arena down here at the bottom. And I hope I can make the video play. Yeah. So deep neural networks are wonderful and powerful if they have adequate training. And what we use to train up our algorithm is hours and hours and hours of footage of just mouse behavior. So we mark them up. Here's dots on the back of the animal. It's wearing a little hat. It's moving around. It's perfectly happy, as far as we can tell. Here's it's drinking. It will run on a running wheel. And we use these recordings to train up neural networks, again, that can pick apart and tell us what type of behavior the animal's doing at any given point in time. And so we're matching this with an even more fancy recording technique where we're using miniature 2-gram microscopes that we can affix directly onto the animal's heads. Like I said, it's 2 grams. You can affix it to a base plate and the animals can run around completely normally. Again, as far as we can tell, they seem perfectly happy. They're running around, eating and running on running wheels. But the thing is, we, the clever humans, can then look into their little brains and record hundreds and hundreds of cells at a time. So whenever the cells are active, they give off, they flash, they fluoresce light if the cells have been genetically modified, which we do. So the cells flash when they're active, and here's an example of a video. This is from the brain of a freely running, freely behaving mouse, just doing what it wants, and we have these frankly spectacularly bright videos where we can track the activity of hundreds of neurons at a time and see how they're working together when the animal is just behaving and doing its thing. So the flashes of neural activity are then rendered. We see them as these blue and red little spikes, these traces that are going off here at the bottom. And you see here, we're tracking the animal in 3D. We have the microscope on the animal's heads. Here's 4 cells that liked it when the animal's running counterclockwise. Comes off the wheel and runs back the other way. Now it's running clockwise, and now these cells shut off and these cells come back on. So this is really nice to show as a way of example, because the behaviors are long-lasting. Natural behavior, of course, isn't so long-lasting. It's not always so obvious to spot the patterns. So this is, again, why we are relying on machine learning to tell us the different behavioral states that the animals have. So when the animal, for example, is running counterclockwise on the wheel, we see that this crop of cells here is active. When the animal's peering over the side of the running wheel, or if it's peering over the side of the arena, there's a little crop of red cells that come on just about every time the animal does that. When the animal's running the other way on the running wheel, we see that there's yet another crop of cells that's active. And so most of what we've done now is just looking at very, very simple behaviors, but the analysis is ongoing to apply this to actual spontaneous sessions where the animal's just behaving freely and spontaneously. So there's a growing trend, there's a growing literature for using artificial intelligence, using approaches like this, supervised and unsupervised, to classify behaviors in several animal species. So this has been done in invertebrates, in fruit flies, in fruit fly larvae. And this is kind of powerful because, if you want to understand how, for example, genes encode behavior, or what kind of effect genes or parts of the genome have on behavior. You can take a small animal, like the lowly fruit fly larva, and you can take out parts of the animal's genome, and then let the larva go about. They grow up, you let them go in the arena, and you can track them using machine learning and actually quantify the ways that the animal's behavior is different. It's actually very useful for seeing how the animals sense their environment and how the animals interact with each other. This has also been applied to rodents. This is, of course, what I'm interested in studying mice and now rats. And of course, previously, this was used to classify human behavior as well. And so in just one field over, now talking about medical science instead of biological science, we're seeing that artificial intelligence is having an increasing place in medical practice. This is stuff that's already happening. So there's downloadable apps
For example, for analyzing skin moles. So this is an app called Mole Detect Pro. This is one of several that you can just download. Take a picture of a mole on your skin, and it will give you an indication if this is something you should have checked out or not. They, of course, are very clear to state, we're not doctors, please, this is not the final word, but still, you can get a clear indication, like just by taking a picture using your smartphone. I think it's remarkable. Another company named Intelligens is working on early detection of lung cancer and giving a very, very accurate prognoses or diagnoses for lung cancer. So the earlier you're diagnosed and the more accurately you're diagnosed, this could be the difference between life and death. So this is actually a pretty serious topic that is being helped along quite nicely in this case by machine learning. And there's a Canadian company named Atomwise that is using accelerated, or they're using machine learning to do accelerated drug design. So I was just looking at they have a video on YouTube a couple of nights ago, and this is a molecule of Ebola, and this is one of the things that they were using as one of the demonstrations of the technology that's looking for different molecules to specifically go in and interact with the Ebola molecule or the Ebola viral particle to inactivate it, to render it inert, to basically try to find a cure for Ebola. So they have paired up with IBM and their cloud computing services, and yeah, so we'll see. This is the company, as far as I know, is still quite young, but I think it's an incredibly creative idea that could be very useful. So to summarize what I've shown, so in the lab, we now have tools to see how the brain encodes body movement in 3D, and this is a big step forward. This hasn't been done before, but the problem is the data sets become they can become incredibly complicated because we're measuring so much. So we need machine learning to help us place these representations in the context of the animal's natural behavior. And like I was showing before, this is a growing theme in behavioral neuroscience. It's being applied more and more. And I think once the early success stories that have started, there's only going to be more of them. I think it's only going to be used more and more and more to study animal behavior. And it's not only being used to study natural behavior per se in 3D, but also to study social behavior, genetic diseases, different drug treatments that can be used to help ameliorate the diseases. It's not being used yet to study how learning modifies behavior, but I think that probably will come. And so that's most of what I had prepared. That's everything. I need to acknowledge my lab, without which I wouldn't have had these slides to share with you tonight. So Ben Dunn, a postdoc in my group, has designed the three-dimensional, the rendering of the animals, the analytical platform, absolutely essential. Tuche is working with Ben to do the mouse project, recording and tracking the mice in 3D, and the rat work was my graduate student, Bartol Mimica. So thanks for your attention. Thanks for sticking it out with me.